Her er det fint. Hvorfor vil du legge ut søpla di her? Her er det tydeligvis kjempegreit å gå på do. Det er 3 meter fra sti. Det er midt på stien. Og så er det da liksom... Da har du egentlig lagt inn en innsats for å legge den der. I stedet for å ta den da i lomma da. Og ta den ned og kaste den på memrebu eller på jandeseif. Det er veldig. Jeg skal ut og gå igjen, da. Den sklir av ganske fort, da. Jeg tenker meg at den skal sitte bedre enn en pigg. Ja, det gjør den ikke. Nei. Det er det viktigste du gjør. Drikke godt og fylle på. Vanligvis er campingfolk er flinke til å ta med seg sitt. Da. De praktiserer jo sporløs ferdsel. Det gjør jobben min litt enklere også. Altså, de starter jo hardt opp fra Memrebu. Og så blir det litt sånn her... Da får du att for deg på tur. Ja, etter halvvegs da. Og over. Da har vi rett og slett undervurdert fjellet og overvurdert egen form. Den er litt viktig å prøve å unngå. Sånt vil vi ikke ha. Sånt vil vi ikke ha. Nå står vi oss jo da ved ett og mange skitt som står langs med løypa på Bessingen. Den viser hvor langt du har gått, og hvor langt du har hatt å gå. Så nå står oss på 2 kilometersmerket fra Memrebu. Den står i toppen av Memrebakken. Og da er det, har du brukt 2 timer hit, så bør du snu, for ellers blir turen ganske lang og krevende. Og da er det heller finere å ta seg en vaffel nede på Memrebu. Og ta båten tilbake, eventuelt gå langs med vannet. Hei, vann. Aha, det var en typisk sånn turplass, da. Her er det tydeligvis kjempegreit å gå på do. Det er 3 meter fra sti. Tuppen på gåstammen din. Den kan du la være igjen hjemme. Ja. Jeg tror jo godt om folk. Og at de har jo, når de da har gått ute i denne fine naturen her, så har de ikke lyst til å legge et søppel og gjøre det stygt, liksom. Så jeg tror jo folk er uheldige, men av og til så ser det ut som at det er med vilje, og da blir det litt sånn, ja, hva tror du? Hva skjer med det papiret du legger under den steinen, eller? Og liksom sånne varder her også er sånn typisk, der folk bare løfter en stein og så legger at litt papir eller en pose med et eller annet. Det er typisk at folk legger at sånne her epleskrotter, bananskal, gulrøtte skalker midt i stien. Hva er det du ser mest av da? Mest eple og banan. Ja, det blir liggende ganske lenge. Så det er jo sånn som er fint å ta med seg egentlig. Men om du da absolutt ikke skal ha det med, bare kast det så langt du får det. Så er det ute av syden i hvert fall, og så kan det heller ligge der og råtne. Og så husk å ta til Bama eller Dole-merket. Det er plastikk. Det er i hvert fall etter at den hvite snusen kom, så er det jævlig enkelt å se. Tøm topplokket på snusboksen før du går på topptur. Egentlig lagt inn en innsats for å legge den der.
i stedet for å ta den da i lomma da. Det er noe som at det er jevn drift framover da, altså. Det er en del som fortsatt er borte. Ja, det er sikkert alt. Det verste er jo at det er menneske avføring også. Ja. Sånn går det dagene. Sånn går det dagene, ja. Er dette her virkelig plassen du vil legge alt søpla vi på? Bare ta med deg søpla hjemme, da. Hvorfor vil oss gjøre det her så skittent? Se på det, da. Helt ok å gå på do, men vær så snill, gjør det utenfor stien. Finn en bedre egnet plass enn ja, midt på Besseggen. Det er faktisk folk som driter midt på Besseggen.